Hallo, Frost, nå er vi her, og nå er jeg veldig glad, for nå har jeg akkurat nådd 400 abonnenter. For å være mer nøyaktig, så har jeg 401 abonnenter. Eller en abonnent, nei, jeg vet ikke. Håper ikke kommer sånn poplyder og sånn, men så ser jeg litt trøtt ut, men ja, jeg har nesten akkurat stått opp sånn 10 minutter kvarter siden, så ja, ikke mobb meg for det. Ikke vår hel, for å fikse litt på det, sånn. Jeg kommer ikke til å ha noe eller giveaway heller nå. Det gidder jeg ikke. Mer på 500 subs eller 1000 kanskje. Vi får se. Men jeg kan lage en spesialvideo. Kan dere kommentere noen forslag til det? Jeg tenker ikke hva jeg skal ha, siden giveaway er litt kjedelig å ha. Nei, giveaway, Q&A er litt kjedelig å ha, men jeg kan sikkert bare ha en Q&A også. Kommentere om du vil ha Q&A eller ikke. Og jeg skal bare gi noen informasjon om serveren min. Den er foreløpig nede. Det har vært så mye tull med noe krangling og sånn, så jeg skal... jeg har liksom slettet alt på den. Dessverre, så skal jeg lage en sånn som Hive, omtrent, som du har et kompass, eller på serveren min bruker du klokke da. Så høyreklikker du på den, og så får du opp sånn masse ting, og så kan du gå inn på game mode sånn, så skal vi prøve å få spleef og splegg og alt mulig sånn. Så jeg tror det blir ganske kult. Unnskyld meg. Morgenkola. Ja, ja, det var egentlig det jeg skulle gjøre i denne videoen her, så gjerne kommenter noe om det dere vil ha som spesialvideo. Ja, men da snakkes vi, ja. Ha det. Ha det.